rett i beina på Mons Ivar Mjelde. Kalt og rolig og sett ballen til Ivar Mjelde. Denne gangen til høyre. Medalje i serien. Mons Ivar Mjelde reduserer mellom bein til spisskollega Mons Ivar Mjelde. Gjør 5-3. Tiende mål, dette gjør han på en vakker måte. Løvik, Rendesæter igjen. Mons Ivar Mjelde. Mjelde løper seg fri. Og disse to ligger. Ja, det er smart med, og det er Bergen. Vi ser tallrike publikum vi har med oss i dag. De fortjener en sølvmedalje, så all hun hørte guttene. Kjempebra gjennomførkamp. Ja, henger linje mål for den, men Mjelde kommer alene. Og leder med Vatergøst, og skårer med Mons Ivar Mjelde! Ja, visst gjør hun det! Mons Ivar Mjelde! Vikingslov på midtbanen og utenforklart i midtforsvaret. Det er klart.